Jørgen Kallmyr, du er byråd i Oslo for samferdsel. Nå viser det seg at Marit Borgen da, for SV har gått ut og sagt at Arbeiderpartiet og SV nå vil bryte Oslopakke 3 ved at de ikke går inn for å bygge ut E18. Hva er din kommentar til det? Nei, altså det er jo sjokkerende at Arbeiderpartiet og SV ikke lenger står bak Oslopakke 3. Spesielt sjokkerende kanskje at Arbeiderpartiet ikke vil gjøre det. Nå sier ikke noe Arbeiderpartiet at de ikke står bak det som Marianne Borgen sier. Men jeg tror ikke det at en ordførerkandidat fra SV bare har funnet på at det her har fri fantasi. Her har det vært forhandlinger, og det er ingen tvil om at hvis det blir rødt flertall i Oslo by, så vil de ødelegge Oslopakke 3. Men det er jo da også nøkkelen her. Altså hvis det blir et rødt flertall, så risikerer altså Oslos innbyggere å miste den milliarden som allerede er innbetalt med tanke på å bygge ut E18. Men foreløpig så viser jo da meningsmålinger at det allikevel er et blått flertall. Ja, det er blått flertall i øyeblikket, men dette kan jo alltid skifte seg. Og vi har jo ikke talt opp forhåndsstemmene heller. Det som er viktig nå, det er at folk går mann av gårde for å sikre nye E18, for å sikre Røa-tunnelen og Mosseveien-tunnelen. Kommer de røde til makta, så blir det skrinlagt. Det har de sagt selv, og jeg tror ikke Marianne Borgen er den personen som finner på det her nå. Her har det vært forhandlinger mellom Arbeiderpartiet og SV. Hun har det av en eller annen årsak, og det gjør det at vi er grunn til å tvile på det Arbeiderpartiet sier i denne saken.